jeg har lyst til å bare si at skolevegring, den første gangen jeg var på konferanse om skolevegring var rundt, altså 19, jeg tror det var 1979 eller 1978 eller 1980 rundt der. Det var på var liksom Akershus da som hadde en samling om skolevegring. Jeg tror ikke jeg har kommet noe lenger også, for helt ærlig. Og samme er det med, vi ser på tallene fra folk med altså frafall. Vi ser på det, det er uansett hva jeg har gjort så kommer altså det er liksom jeg har ikke funnet nøkkelen ennå. Altså. Og på den konferansen, da var det én person jeg husker. Petter Viken, han skulle fortelle om et fantastisk skolevegringsprosjekt i Lillestrøm. Og det han sa, for da skal si hva er det vi egentlig gjør som gjør at vi lykkes. Så sa han, det er noen få ting. Det ene er at vi har en skikkelig, ordentlig, raus og morsom vaktmester. Så vi har en traktor med kjetting, et slepetau, en helsesøster som kan ta seg av mora når vi drar ut ungen, og noen gode pedagoger som tar imot ungene, kommer på skolen, som kan gi inn gode oppgaver. Det er det vi trenger, sånn. Strengt tatt. Uansett årsak. Og jeg tror vel egentlig at det jeg skal snakke om i dag, er kanskje noe av det der tiltaksløsheten i skoleverket, på en måte. Da jeg satt og forberedte meg, så tenkte jeg på mutteren, altså. Hun var, kom fra et annet land, en annen kultur, litt annen religion, fatteren var helnorsk. Og hun hadde sånn at når vi var syke, hvis jeg detter ut her nå, så er det er bare akillesen, ikke tenk, ikke vær bekymret. Og mutteren hadde sånn at hvis vi var syke, så var det sånn at da måtte vi ligge på rommet. Vi måtte ha åpent vindu hele alt kant, for når det var frisk luft, da ble det fortere frisk. Fikk ikke lov til å ha på lyset, ikke lese, da anstrengte øya dine. Og du fikk ikke komme ned på stua. Så jeg har 5 fraværsdager hele barneskolen. Og det var når jeg hadde meslinger og sånn. Og da var det, men da fikk vi omsorg. Altså, hvis vi var ordentlig syke, da fikk vi mors spesialsuppe. Men frisk luft, det måtte vi ha. Så vi var jo aldri syke hjemme hos meg. Og det er vel kanskje også noe av kjernepunktet jeg skal si, bare som en historie, nå skal jeg si, nå skal jeg komme tilbake her. Der, sånn. Og så er det sånn at jeg kjøpte den boka. Det er altså noe greier, altså. Så jeg var på bokhandelen og skulle ha da Knausgårds nye bok. Så mye lengsel på så liten flate. Som den utstillingen, Munch-utstillingen og boka hans heter. Og det handler dette også om, det jeg skal snakke om nå. For jeg skal snakke om mer den mentale beredskapen vi har for å møte skolevegring, eller folk som får angst, eller folk som har alt det som skaper problemer til at de har problemer i skolestua. Og da når jeg møter de, så møter jeg den der ensomme menneske som inderlig vel ønsker å være akkurat som alle andre. På en eller annen slags greie. Både lærere og elever. Lærere som ikke får til, elever som ikke får til. Vi har jo veiledet på alt sånt. Og derfor synes jeg den titelen er så fantastisk. Den kan gjelde omtrent alt det vi snakker om her, men også så mye annet det rommer. Det er en beskrivelse av Munchs lengsel på sine malerier. Da. Men det gjelder også meg. Det jeg har møtt er en god del som bare er gitt opp og resignert av lærere og elever. Altså, du kan tenke når den lærervegringen, som finnes hos lærere, møter den skolevegreren, så er det jo ikke en veldig god match. Altså, en lærer med avmakt møter elever med avmakt eller utagering. Og så tenker jeg, altså, hva er egentlig kjernen i dette her? Hvis man tenker sånn, ikke sant? Hvis jeg som har jobbet med dette her profesjonelt, og møtt lærere og elever, ikke sant? Og land og strand rundt, jobbet i Oslo skolen i mange, mange år, så hva er det liksom, hva er kjernen i det? Jo, det er liksom den lille spissmusshjerna som vi har. Den originale pattedyrhjerna som ligger helt bakers av amygdala, som heter, hva er det den inneholder? Når den blir aktivert? Jo, det er fight, flight or freeze, for å si det på godt nynorsk. Altså, og så ser vi grunnleggende trekk ved alle mennesker og dyr, er akkurat de, når du blir aktivert, så får du akkurat det. De 3 reaksjonene. Og da, og alt det som er konferanser om, er jo altså dårlig adferd ved skolen, eller skolevegring. Det er jo de tingene som, det er fight, flight. Friserne, det er oss da, tenker jeg, som vi som ble sittende og fikk gjennomført, på en måte. Nei, jeg tror ikke. Altså, men det er en aktivert i hjernen, som jeg tenker på, som er på en eller annen måte aktivert, og da kommer resignasjonen.
Og så er det det som mange har snakket om her, som er en kompleks årsaker og forståelse. Men det er ofte sånn at det er enkle, utkrystalliserte prinsipper for tilrettelegging og tiltak som er basert på evidensbasert forskning, som er det som er viktig å gjøre. Og da må man ha tunga rett i munnen, altså, for det er så lett å gå seg vill i junglen av tilbud, smarte, altså folk som tjener penger på det. Altså, jeg har sett på så mange rare ting som har liksom tilbytt skolene, som vi må være veldig nøye på at vi tenker, nei, vi skal gjøre det som er enkelt, vi skal gjøre det som er evidensbasert, og er basert på kunnskap, rett og slett. Synes jeg dere var veldig flinke til i det forrige foredraget, eller alle som var her før, for det er det det handler om. Jeg har løpsk tale, så hvis dere synes at jeg av og til sluker konsonanter, så kan dere velge mellom det og stamming, så da kan dere bare tenke dere, så er det. Spørsmålet er da, hva virker for hvem? Det er mitt spørsmål. Altså, hva virker for hvem? Hvilke tiltak skal hvilket barn ha? Og det handler veldig mye i spesialpedagogikken om, da, ikke sant, finne det. Så er det sånn at Oslo-skolen som jeg jobber i, og som jeg synes har tre veldig gode motor, gjennomføre, bestå, ikke sant? Eksamen og ut i arbeid. Det er liksom, det er hele motoren på en måte i oppveksten. Og jeg kan ikke finne på noe bedre ord enn det. Og så er det gjennomføring da, kan, og bestå, det er der nøkkelen ligger. Kan, altså vi får en gruppe som har vanskelig for å gjennomføre. Og hadde mutteren vært sjef i Norge, så hadde hun sagt nei, det er bare tar med øra og drar med på skolen. Hadde mutteren sagt, ikke sant? Og vi som har massevis av utdanning og har masse forståelse, det er klart vi tenker annerledes på det. Vi må ikke aktivere det, vi må skape relasjon og alt det der, alle de ordene vi hører. Men hvordan får du relasjon hvis en ligger i senga? Da må du få henne ut da, for å få relasjon eller henne ut. Da, kan. Så det er det. Og det er liksom det, for det sa Petter Viken veldig godt. Han sa det at hvis en elev har borte 2 dager uten grunn, så er det et pedagogisk alvorlig problem. Er det borte 14 dager, så er det psykologisk problem. Er det borte 2 måneder, så er det psykiatrisk problem. Og jeg tror veldig mye av det som ble sagt da, på den første konferansen jeg var på, stemmer fremdeles. Og derfor så er det sånn at jo kjappere du kommer med tiltaket, det tror jeg er det aller viktigste man tenker er forebygging. Altså gjør noe i det hele tatt før det skjer en oppbygging av fravær og angst. Og det er vel rett og slett der det ligger, det tror jeg mange har vært inne på her. Alle på en skole, tenker jeg, må ha ansvar for skolens verdi og læringssyn. Det må de være lojal til og innordne seg. Godt organisert undervisning, skolemiljø, klassemiljø, og hvorfor det er så viktig med skolemiljø og klassemiljø, er rett og slett fordi at det som er, all angst eller utagering skyldes jo ytre eller indre stress. Det indre stresset kan være en biologisk feil du har, altså ADHD for eksempel. En ytre stress kan være at du ikke har det godt i klassen, du blir mobba, altså sånne ting som gjør at du kan skape problemer. Derfor er klassemiljøet noe av det viktigste å jobbe med for at det skal være et godt miljø for alle å være i, så du ikke aktiverer på en måte flight-delen i det, da, kan, eller det som er tilbaketrekning. Det er utrolig viktig. Klassemiljøet har fått for lite betydning, for at vi har vært så veldig individrettet de siste årene, så at vi liksom bare tenker individ og reparasjon av individet, og ansvar for egen læring, det er det verste jeg vet, er det uttrykket der. Fordi at da blir det jo sånn på en måte at individet også må bære ansvaret på den måten, uten å ta med seg forståelsen av hvordan altså klasseklima eller skolemiljø virker, rett og slett. Relasjonsbyggende væremåter, og hvorfor jeg snakker om det, er for at hvis du bryter ned på en måte, jeg som har drevet mye veiledning da, og skole som har drevet en kompetanssenter, hvor den veiledende delen av oss, vi så det at det bunner i lærerens væremåte nesten alt som skjer i klasserommet. Og lærerens væremåte har alt for lite fokus i forhold til hvordan du bruker stemmen din, hvordan du smiler til elevene, hvordan du gir en beskjed, hvor varme du gir, hvor tydelig du er. Alt handler på en måte veldig. Skole er lærerens væremåte på et vis. Da. Slik at det er utrolig viktig i en sånn sammenheng, og alle har ansvar for det på en skole. Løsningsfokuserte reaksjoner, altså i stedet for å si hva du ikke skal gjøre, skal du si hva du skal gjøre. Som er helt, altså dette er jo klassikeren da. Har ikke jeg sagt det mange ganger? Jeg husker, jeg har en sånn lærerstemme inne i hodet, som jeg husker i hvert fall halvparten av lærerne jeg har hatt selv. Verdsetting av god adferd. Altså, hvor ofte gjør vi det? Altså, vi tar det som en selvfølge,
Mens alle som har vært inne i PALS-programmet, for eksempel, sånne ting som har gått virkelig sånn trent i hvordan du skal tilbake, gi tilbakemelding til elevene, vet at gode tilbakemeldinger, 5-1-regelen, 5 positive reaksjoner på hver gang du korrigerer, som er sånn PALS-regel, som det er sånn amerikansk forskning på, da. Og det stemmer i praksis. Det er sånn du det sa, at du sutter ikke til kameraten din og snakker den ned. Du kan av og til justere den litt, ikke sant? Men ikke for det meste må du gi gode tilbakemeldinger. Jenter er mye flinkere enn det til gutter, har jeg opplevd. Og regeloppfølging. Hvorfor jeg tar dette her? Er for dette her er rett og slett sånn at det som er det viktigste, ikke sant, for meg, er at elevene er motivert for å gå på skolen, blir ansvarliggjort, slik at du hindrer at det oppstår skolevegring. Og sitter en rådgiver, er det flere fra kuben her? Når jeg var på Sogn, så da var jeg var en periode rektor på Sogn. Og de sleit der med stor atferd. Det var en av de tyngste skolene i Norge, eller var den tyngste skolen i Norge. Veldig høyt frafall. Og når vi begynte å jobbe så ordentlig på det og gjorde en analyse, så vi det som gjør at mange slutter er for at de, ikke for at de selv har så store atferdsvansker, men det er så slitsomt å gå på en skole med store atferdsvansker hvor du er redd for å gå i gangen, redd for å gå i kantina, slik at redde jenter for eksempel trakk seg tilbake. Altså rett og slett, det ble et veldig lite artig og attraktivt miljø. Og så gikk vi i gang, og så fikk vi orden på stoff og stoffsalg, og så fikk vi elevene til å oppføre seg noenlunde bra, eller ganske bra, og lærerne til å verdsette elevene bra. Så vi frafallet, gikk rett ned. Og da kommer det en dilemma da. Skal vi ta hensyn til den der utagerende, som jo er, som dominerer og ødelegger for andre, eller skal vi, er det flertallet som skal faktisk ha det bra på sin skole? De dilemmaene får man. Og da er ikke jeg i tvil, da må man sørge for at folk flest har det bra. Og så må man ha gode tilbud til de som da eventuelt ikke fikser det. Da må hjelp- eller støtteapparatene være klare. Og det hadde vi også der, gjennom et miljøgruppe som jobbet veldig bra med de elevene. Og så nettverk og foresatte, det er og blir en nøkkelpunkt for det, men det har jeg snakket om så mye før at sånn er det. Så jeg har lyst til å vise den her. Dette her er liksom bare en sånn der, eller kaller det for en modell. Jeg har ikke satt ord i den, for det kan dere putte hva dere vil. Men dette er et problem. For sånn, mange folk som tenker individuelt, de tenker sånn at det er survival of the fittest. Det sa aldri Darwin. Aldri. Det var andre som sa rundt han, og som tolket han dit hen. Han mente aldri det. Det handler om, sier Darwin, og det er viktig for å liksom overvise de folka som på en måte ikke er med på det. Det han sier er at det er tilfeldig utvalg, hvor de som greier seg best i det, er de som er best egnet for å greie seg i det miljøet. Det er helt forskjellig under krigen, for eksempel, enn i dag. Det er helt forskjellig i en gamle dager hvor man ikke hadde industri, kan det med jordbruk og fiske, kan det er helt andre egenskaper, og til hver tid så foretrekker de som greier seg best, er de som har de beste egenskapene. Når vi skal snakke sammen hele tiden, så er det jo snakkerne som kommer lengst, det kan virke sånn i hvert fall. Og derfor så sier vi sånn, når jeg skal overbevise folk, så sier jeg, for at du skal få den klokeste der oppe, så må du ha den som er minst klokest nederst, ellers er det ikke et tilfeldig utvalg. Det fordeler seg med Gauss-kurven i alle veier, motorisk kjapp, motorisk sein, fordeler seg. Og ut fra det utvalget så er det det som, altså, det betyr at vi får gjensidig avhengighet av hverandre. Altså, alle må verdsettes, alle må ses, alle er nødvendige i systemet, rett og slett, ut fra det som Darwin, og jeg leste det grundig også, for å si det sånn, for jeg var nysgjerrig på det. Og så kommer vi da over til Gauss-kurven som fordeler seg på alle bævre kanter. Og det som er interessant der da, du kan tenke deg, hvis jeg som rektor skulle forbedre skolen min, hva skal jeg gjøre da? Altså sier videregående, jo det første jeg ville gjort, jeg gjorde ikke det den gangen da, men det første man må tenke på er at man skal ha best mulig rekruttering til den videregående skolen for eksempel. Altså jo flinkere elever som kommer inn, jo flinkere elever går ut. Men de må ikke være for flinke heller, for det betyr at jeg som rektor, hvis jeg skal skryte av det jeg gjør, så må jeg tilføre elevene noe. Altså jeg må tilføre de rett og slett noe som gjør at skolen hever seg. På de beste skolene i Oslo så er det jo lite hevel. De kommer jo med seksere av ungdomsskolen og de kan ikke hakke noe bedre karakterer når de går ut. For de har ikke noe mer å tilby, hvis du skjønner. For de kan ikke få opp av det annet enn andre sånne
artigheter altså, som har kommet, men jeg skal ikke gå inn på her. Men det vi kan se nå veldig tydelig at hvis du skyver, altså det som er effektivt for en skole, at de, kan de 60, eller, altså de 68% som er omtrent i midten, kan det at hvis du tar den der da, det sånn der lys på den? Ja, det vel kanskje sånn. Der, at de får en femmer, og at de der får en, altså går fra, altså de går fra en firer til femmer, og de går fra en treer til firer, så har du hevet det største antallet på skolen, det mest effektivt for rektor, da får det mest lønn. Sånn har det blitt med målstyring. Og da skjer det to ting. De særegne begavete og de som har sliter, de rett og slett fokke fokus i det nye systemet. Og min påstand det, at de mesteparten av spesialundervisning, spesielt i videregående, går til hjelp til læreren og ikke hjelp til eleven. De gjør gruppene mindre og mindre, men det hjelper ikke noe. For du må under 8, rett og slett, for at, skal begynne å hjelpe, altså at gruppene blir så små, at du får at læreren kan jobbe individuelt med alle. Det viktig, for det viktig systemforståelse, for at det taperne de vi skal snakke om her på en måte. Da. Og når vi ser på elever som har stort fravær, eller som skolevegere, så det veldig ofte enten kommet til kort faglig, da det ikke morsomt å gå på skolen når de aldri får til matematikken, eller at de særs begavet. Og så finnes det jo selvfølgelig psykiatriske, eller mer sånn, skal vi kalle det, angst og sånt som kommer inn, som jo helt, det et element som jeg absolutt skjønner og ser, men jeg bare snakker om de store tallstallene her. Det sa jeg nå om. Og konklusjonen på dette her at jeg tror en skole som skal lykkes da, med skolevegring og gjennomføre og bestå, en skole som har likt læringstrykk, altså, likt press, eller altså like tilbud til alle elever. Altså de som særs begavet må ses, og de som særs ubegavet, for å si sånn, de må også ses. Og det skoleholdning. Det er noe som lærerne må... Vi må jobbe så mye med de begrepene, vi må jobbe så mye med verdier på en skole, at det bare sitter dønn fast i alle som der. Alle skal gjennom, alle skal ses, alle skal få læringstrykk. Og hvis du sliter, så skal du ha hjelp så fort som overhovedet mulig. Blant annet så gjennomførte vi den gangen, jeg tror hele Oslo-skolen gjorde det, var å ringe hjem til de elevene som ikke kom. Hvor du? Hva skal du? Hvis ikke du fikk noe vettig svar, da ringer man foreldrene. Ja, det har jeg sagt om. Og så tenker jeg sånn, jaha, hvis du ser på hva å få gode karakterer da, det bare ta den der Blooms taksonomi som ligger til grunn for veldig mye av vurderingen i skolen. Og tenker dere som på kurs nå da, når dere ferdig med meg, så skal dere ligge der da, ikke sant? Fordi dere skal vel ha noen glede av kurset. Dere skal kunne, altså, dere skal jo være flinke på kurs, kan ikke det? Komme tilbake og fortelle de andre. Altså, de må kunne vurdere hva jeg sier, presisere innholdet, drøfte, diskutere, integrere, videreutvikle, kritisere, ta stilling til, improvisere. Det klart, her ikke rart at mange elever detter ut. Skjønner du hva jeg mener? Altså, hadde jeg hatt dere på en hel dag, så hadde vi kanskje fått noe, at dere kunne jobbe i gruppearbeid, jobbe med det sammen, lærte begrepene, ha diskusjoner og så videre. Hvis du skjønner, men denne timen her, det egentlig helt bortkastet, altså. Helt bortkastet ut fra all læringsstyring. Det noen få, de aller, aller mest intelligente av dere som kanskje får det med seg, kan reprodusere det etterpå. Resten, husk, vekk. Og jeg orker engang å bla opp og se på powerpointene som de får etterpå. Det er jeg ganske sikker på. Det helt bortkastet. Sånn det for de fleste elever i skoleverket også. Det helt bortkastet. Hvis ikke det flinke lærere som i stand til å sette de til, i en sånn situasjon, altså at de bruker mange læringsformer, mange læringsstrategier, for å rett og slett at eleven skal lykkes. Derfor det den skolen deres, da, som vi snakket her sist, den skolen jeg har vært, eller den kompetansesenteret jeg har ledet, lykkes fordi dette en annen læringsarena. Vi har mye flinkere til å treffe dem, og det der spesialpiken kommer inn. Det tilrettelegging for elevene som trenger litt andre måter å lære på, og forstå, og ikke minst atferd, også hvordan håndtere atferd. Jeg bare tok den med, så jeg skulle få dårlig samvittighet. Og dere som driver med kurs her skjønner at dette jo helt bortkastet. Hvis ikke dere virkelig flinke og etterarbeider da. Fokuspunkter. Vi har jobbet veiledet mange skoler, og vi har holdt på mye. Og da det menneskeverd. Alle skal løftes. Alle skal oppleve tilpasset utfordring og mestring, sosialt og faglig, uten at kulturen... Jeg må ha på briller her snart, altså. Det ikke så lett. Det alder. Altså, det noen ting Gud ikke tenkte på når han skapte alderdommen. Det jeg helt overbevist om.
Og relasjonshåndtering, positiv forsterking av ønsket atferd, altså det, på en måte, og det et punkt jeg vil si. Fordi er det noe som jeg opptatt av, og det gjør jeg alle sånn når vi jobber med skoler, eller til og med kommuner, eller klasser, så det klart at all atferd skal være lønnsomt. Det betyr at lærerens atferd skal også være lønnsomt. Altså de lærerne som gjør de riktige tingene skal få oppmerksomhet og ros for det. De elevene som gjør de riktige tingene skal få oppmerksomhet og ros for det. Og når du setter et system, så skal jeg love at da skjer det rare ting. Og jeg skal komme tilbake til slutten. Da skjer det rare ting. Det ikke ofte de tunge samtalene. Det minner meg om, jeg har tenkt sånn der jobben som dere har, og alle de intervjuspørsmålene og sånn. Jeg hadde en skikkelig rabagast. Han hadde slått en ungdomsklubbleder da han gikk i 4. klasse. Og gikk og sånt, han turte ikke å gå på skolen for å kjøre inn for å slå ned folk. Og da hadde han vært litt utagerende, så tok jeg han ut. Thomas, han heter sånn som meg. Thomas, kom og sette deg på trappa. Dette må vi snakke om. Så sånt meg med hundøyne, så sa han det. Du, rektor, sånn. Jeg så stappfull og drittlei sånne samtaler. Kan ikke bare få en skikkelig streng straff, da? Og så jeg ferdig med det, sånn. Så sånn håpefullt på meg. Da fikk han sin strengeste straff, og vi var enige om at det hadde vært en fin samtale. Så hvorfor jeg tar denne her, rett og slett, den tar jeg ikke så mye inn på, for den tror jeg mange av dere har vært borte. Det PALS-trekanten. Tung forskning. Og si at her må vi passe på, for vi kan tenke det, målet er å være, altså det vi kaller universelle eller generelle tiltakene, her sånn, de er rett og slett, der skal alle skoler være veldig gode. Altså produsere minst mulig oppover. Så er det selekterte tiltak. Selekterte tiltak er de faktisk der vi kan sette inn arbeidsinnsatsen med spesialpedagoger, for her det elever som kan dras inn og fås til, det ca. 15%, med, og der står tiltakene til høyre her, men det kan ikke finnes andre tiltak også, men der det riktig, der snakker vi om på en måte gode tiltak for å dra inn elevene som i farsonen. Og så det indikerte tiltak på toppen, det de elevene som helt gode på individuell plan uansett, og det en konstant gruppe. Den på 2% nesten på alle skoler, den finns i alle land, og den bare sånn verden Og de trenger individuell opplegg, kort og godt og tung spesialpedagogikk og alt det som, og diagnoser, det trengs det. Også noen i selektert gruppe for så vidt. Og da tenker jeg fokus for meg alltid selektert gruppe. Når jeg skal jobbe inn og jobbe skolemiljøet bedre, få inn selektert gruppe gjennom å øke den generelle tiltakene på skolen og de selekterte. Og da det dere også snakket om. Det har dere snakket mye om, tror jeg. Og så det sånn da, at når jeg snakket om fight or freeze da, og flight, altså fight or flight, så ser vi at det sånn 15-20% som har problemer med tilpassing av høy aggressivitet. Aggressivitet og aggresjon og utagering, det ganske mange elever. Og så ser vi de som tilbaketrekkende, de som i farezonen da, på den andre veien. Det er også altså 20%, hvor 5% på hver side de virkelig store, viser den forskningen rundt dette her. Og da ser vi at disse skal gå i samme klasse. De går på samme skole. De hverandres miljø. Og det klart, da kreves det at vi får rett og slett en lærer som er i stand til å håndtere klasserommet, som gjør at vi får stressreduserende miljø. Læreren har en stressreduserende væremåte, slik at alle faller til ro, slik at vi ikke på en måte, får utagering eller inagering som resultat når du anspent, altså når du aktivert. Koregulering kommer du til å høre mye om i årene fremover. Skal vi inn på etterpå. Og det handler om indre og ytre stressfaktorer, som jeg sa. Og der biologien vår sånn, noen ekstremt overfølsomme, veldig lett aktivert, altså som har det som legninger, rett og slett. Hypersensitivitet, da, for å si sånn. Og de finner vi ofte, de har ofte skoleproblemer, ofte med innagering og tilbaketrekning som et resultat. Oppvekstfaktorer, altså det faktisk mulig, og det ikke faktisk, men det sånn at folk blir feil oppdratt i dette landet her, som skaper store problemer, og der har barnevernet gjort ganske mye fine forskningsting på det, som gjør at vi ser at det ganske klar linje fra asosiale voksne til asosiale barn til feil oppdragelse. Det ser vi veldig klart. Jeg har ikke tid til å gå inn på det, for det adferdsforedrag. Livshendelser, utrolig viktige. Livshendelser en nøkkelfaktor til mange i dette landet nå, gjennom at de asylsøkere, kom fra andre land,
overgrep av alle slag, altså du kan rett og slett det som lager seg i følelsene dine, amygdala, av reaksjoner når du opplever tilsvarende situasjoner. Og det det er litt sånn upløyd mark, det er ikke kommet inn i skoleverket enda, for det som har skjedd nå er at barnevernet har satt i gang en voldsom utdanning på det i barnevernssiden, og det kommer til skoleverket også. Altså sensitiv, traumesensitiv væremåte i skolen, altså at lærerne må forstå at det sitter alltid noen til stede i klasserommet ditt som har traumer. Av forskjellige, store, små, forskjellige årsaker, men det er der, og aktiveringen deres, det er det læreren skal hindre gjennom å skape et godt klassemiljø, og ha væremåte som ikke produserer aktivering av amygdala. Og jeg regner med at den skolen som dere har, og den skolen jeg har, vi har jobbet med veldig mange elever. Altså jeg har jobbet med 700-900 av de tyngste elevene i Oslo Akershus gjennom 30 år. Og halvparten av de, vil jeg kalle, hadde aktiveringsproblematikk da. Og vi ser nå at mange av de som har fått ADHD-diagnose egentlig hadde noe annet, altså de hadde rett og slett en traume som utløste ADHD-lignende væremåter. Det er jeg helt sikker på. Så det må vi bare skjønne at verden går videre og årsakssammenhengene blir bedre. Sosialiseringsfaktorer, også, og det er jo det som den viser en PALS der, og PALS, det PALS har lært oss, er at sosiale ferdigheter det er noe som må øves og trenes i skoleverket. Altså riktig elevatferd må øves inn fra dag 1, og jeg skal komme tilbake til det, et prosjekt som vi hadde som jo er sånn, i praksis da. Nå begynner jeg å bli sånn der, litt lei av hva jeg snakker om allerede. Det er jo så mye sånn, som går igjen. Men konklusjonen er det da, at det er ikke mulig for en skole at alle lærere innehar all den kompetansen som skal til for å kartlegge, analysere oversikt over tilrettelegging og riktig tiltak til riktig elev. Det er ikke mulig. Altså det er ikke noe flaut for en skole å ikke få til det. Der trengs det spesialister, og det som jeg er opptatt av da, det er at spesialundervisning eller spesialpedagoger har en veldig viktig rolle. Alle skoler bør ha gode spesialpedagoger. Fordi vi må ha noen som har mer kompetanse til gruppen elever som ikke mestrer skolelivet. Og det gjelder ikke bare skolevegrere, det gjelder alle elever som sliter. For det de kan være er gode, de kan gi kompetanse til lærerne, de kan være hukommelsen til de erfaringene de hadde fra elever som hadde lignende ting før. De kan kartlegge, de kan veilede læreren, de kan tilrettelegge for, og de kan sørge for at PP-tjenesten får tak i de som trenger diagnoser for å få rettigheter. Og de spesialpedagogene er utrolig viktige i et system. Og det jeg kan se da, at spesialpedagogikken har medført seg veldig mye innenfor blant annet klasseledelse. Når du ser på de miljøene som har utviklet god klasseledelse, er det veldig ofte spesialpedagoger som har stått bak det, for den forståelsen de har av hjernen, den forståelsen de har av oppdragelsen og sosialiseringen, og det systemiske, det er det man ofte trenger for å jobbe med klasser og skoler. Spesialkompetanse som alle skoler bør ha. Lærevansker kommer jo aldri unna, det er den tradisjonelle. Psykosociale vansker, det er de to hovedrettene du kan gå når du tar spesped master, for eksempel, så er de to. Enten lærevansker eller psykosociale vansker, det var kanskje en ting til. Systemisk forståelse, kartlegging, analyse og tolkning på skolenivå, tilpasset opplæring, utrolig viktig for å skape mestring, gode rutiner for tverrfaglig samarbeid og henvisning. Tre viktige prinsipper. Spesialundervisning bør i høyest mulig grad gis til klasserommet eller i sammensatte grupper. Sånn ut på rommet pedagogikk, det har jeg aldri praktisert selv. Det har jeg skjønt fra dag 1 at det er så stigmatiserende at vi må finne andre måter å gjøre det på. Jeg går ikke inn i detaljer her, for da kan vi... Ja, dette er som sagt at det er en 2-dagers kurs som er komprimert i en time, så vi får bare gjøre det sånn. I enkelte tilfeller kan en gi en tilbud når du må øve, ha samtaler eller lignende. Skal du ha en tung samtale med noen, eller skal du øve lyden, så er det klart da må du gjøre det. Noen gang må du trene med tunga, men jeg har ofte gjort det, kan få det til i grupper. Er det noen som har lyst til å lære lyden? De flinkeste jentene melder seg på alt, så de kan godt være sammen med de som ikke er fullt så flinke. Jeg har bare sagt i forkant, du skal melde deg. Og så er det flere, da tar jeg med noen av de flinke. Det er masse måter det på som gjør at det ikke blir stigmatiserende. Noen ganger, jeg har vært lærer i 12 år, så jeg elsker å være lærer. Det er den fineste jobben i hele verden. Noen ganger må elevene beskyttes fra seg selv, eller beskytte de andre elevene,
Og målet må da alltid være å komme tilbake til klasserommet. Altså, det er sånn det er. Altså, vi må innse at av og til så må vi løse situasjonen ved segregasjon. Det skal være en nødløsning. Det er det siste utvei. Og jeg var jo da, altså, når jeg var på Bryskolen, så var elevene var der 8 uker til utredning, tiltaksutprøving og tilbakeføring. Og da er det siste utvei. Absolutt siste utvei. Vi må løse en kompleks situasjon i klasserommet hvor alt holder på å skjære seg. For alle har jo rett på et bra klassemiljø og et godt klima. Og når vi har da enkeltelever som er så store vansker, så må vi av og til løse det. Ja. Den har vi ikke tatt ennå. Jeg bare minner om motivasjon. Altså hvis vi går på Hattie, ja, dette er motivasjonen, det er Bandura. Ikke sant? Også egen motivasjon, altså egen, det er liksom det aller viktigste du har. Altså du er motivert for læring. Og så autentisk mestring handler jo noe så enkelt som det å oppleve mestring, gjentagende med veiledning. Og så er det den gode samtalen, og motivasjonssamtalen, og verbal overtalelse, altså modell- og imitasjonslæring, den glemte jeg der, den er jo rett og slett sant, at noen med som betydning for deg har samtale med deg, som gjør at du drar videre og får retning på det du driver med. Og så er det de fysiologiske tilstandene, sant, det er liksom de 4 store faktorene. Bandura kan alle, tror jeg, men det som er morsomt, bare veldig for å se på det, hvis du ser på Hattie, så er det rett og slett, der ligger det. Det er ikke noe annet enn å bekrefte det som Bandura har sagt i mange år. Det er Hatties, de mest virksomme ting du kan gjøre i skolen, er egenvurdering, har den aller høyeste verdien, og så er det formativ evaluering med vekt på læringsstrategier og læringsprosesser. Det er en komplisert måte å si tilpasset opplæring. Så klart, her kommer spesialpedagogene inn i stor bånd og kunne si hva er rett tiltak for rett elev og hva er riktig nivå, og fort skal vi gå fram. Det er det som ikke virker, det er ganske morsomt det da. Der er det mange myter som må falle. Og det stemmer, det er helt fra min praksis og erfaring, det stemmer. Så snakket om koregulering. Altså koregulering handler om at vi får være på en annen måte i klasserommet. At vi er oppmerksomme på jeg som lærer, er oppmerksomme på mine egne følelser, slik at jeg ikke aktiverer deg. Altså i stedet for å bli rasende og sint på deg, så må jeg finne en måte å kommunisere med deg på, som da gjør at jeg kan si, du kan godt si nei, det får du ikke lov til, på en hyggelig måte. I stedet for at jeg har sagt det før, ikke sant? Det der greiene der. Og jeg tror lærer har veldig godt av å lære seg koregulering. Altså hvordan skal jeg få kontroll på følelsene mine, slik at jeg får kontroll på dine følelser. Eller at du får kontroll på dine følelser, er egentlig en annen. Det er gjensidighet. Fokus på barnets følelser, altså hva som skjer i deg. Mål for å hjelpe barnet å finne roen, altså, ikke sant? Og alltid vennlighet. Altså, ikke sånn sukkervennlighet. Nei, nå er jo noe burde. Jeg kan kjenne på meg selv at jeg er litt sint, men jeg er ikke veldig sint. Altså, det skjønner hva jeg mener. Ikke sant? Den tradisjonelle, ingen tradisjon på egne følelser, fokus på barnets adferd, mål stoppe uønsket adferd, situasjonell og konfronterende korrigering. Og det var vel akkurat du sa, eller dere sa da fra dere forrige runde her, altså det hjelper ikke å kjefte på folk som ikke får det til. Du må finne andre veier. Du kan også snakke mye om kommunikasjon. Og så er det gamle, som har vært i spesialpedagogikken bestandig, bygg opp relasjon, finn gulvet, bygg opp mestring og gjennom kjent stoff, tilpass opplæring gjennom riktige læringskanaler og strategier, og introdusere nytt stoff i riktig mengde, pass utfordring til riktig tid, kant og så videre. Aldri ukjent stoff eller eksel i egenarbeidet. Dette her er, altså dette er barnelærdom. Dette burde alle ha med seg, alltid. Dette er gamle, altså det var det vi gjorde i gamle dager. Spesialpedagogikk, fant gulvet, hvor var du hen? Bare holde på til du virkelig mestret det og skjønte at dette får jeg til, og så bare gå litt videre ut fra den tempo som den eleven tålte. Verre enn det er ikke dere. På tross av alle disse foredragene og alt sånt, det er det ofte mye av det handler om. Så det lærte jeg vel i 80-tallet stress, ikke sant? Jeg møtte noen veldig flinke spesialpedagoger fra Statens senter. Dette var det de mest sa. Feir all læringsframgang. Vi er alt for lite flinke til å feire. Og da igjen, hva er det vi skal feire i klasserom? Jo, vi skal feire når vi har hatt få atferdsbrudd, klassen har oppført seg, vært inkluderende, altså ha fokus på de riktige tingene slik at vi skaper et godt klassemiljø, og på hver enkelt som har jobbet og strevd og prøvd å få det til. Det er bare å feire, altså. Og det er jo mye koseligere å være i verden når vi feirer litt. Det vet vel du alt om, som har det der fine greiene som du holder på med ellers. Nå skal vi se på, hva var det het igjen, det der motto ditt?
til, ja, magi, ja, var det. Tenk at vi skal ha litt magi i hverdagen. Jeg tørste etter magi i hverdagen, altså. Men det er så mye opppusting og oppvask og klesvask, og det er jo helt tatt. Jeg skulle ønske det var sånn. Der er det, det er et mål. Før jeg dør, så skal jeg ha en opplevelse av magi. Det som er viktig for meg, er at om det gjelder enkeltindivider eller klasser, så er det noe som vi har vært veldig nøye på fra vårt kompetansesenter. Og det er at vi prosjektplanlegger hver enkelt elev eller hver enkelt klassetiltak. Prosjektplanlegging, det bør alle lære seg. Det er en så fin måte å organisere arbeid på. For der kommer milepælene, så de ligger, ikke sant? Altså, milepælene er målet. Og alle milepælene er alt det du må gjøre for å legge på plass hele prosjektet som dere har blitt enige om. Hvor det er altså målene, hovedmålene og delmålene er der. Og prosjektplan er så bra, for da kan vi legge alle møtene, alle er med på det, alle møter samtidig, så legger vi hele prosjektplanen sammen, og også eleven, hvis eleven er i stand til å være på sånt. Foreldre, BUP, PPT, skole. Og så rapporteres det, når datoen er gjort, så skrives den der, og så rapporteres det til altså ledelsen på skolen, så vi ser at prosjektene går sin gang, slik at vi kan si, du, jeg ser at det ikke er kommet til mål på det. Hva kommer det av? Nei, altså, det blir rett og slett ikke tid, og det møtet, så var det noen som meldte avbud. Fint, men da må vi sitte inn, når skal det gjøres? Ikke sant? Sånn. Ikke for å ta folk, ikke for å arrestere folk som ikke gjorde jobben sin, men det er for å minne dem på det, og at de skal få støtte hvis de trenger det. For det er vanskelig å håndtere hverdagen med alle møter og sånn. Prosjektplanlegging er bare så utrolig fint å bruke, og det har vi gjort nå, ikke bare internt, men også eksternt. Funker. Det blir, når du har klare hovedmål og delmål, og det er laget en plan for det, så er det, da går det liksom av seg selv, altså. Og så er det ikke minst det, det er en veldig viktig rutinesak. Altså, vi får en rutine som bare er der, vi bare blar frem den, setter opp, det går av seg selv. Du slipper å bruke hjerneenergi på å huske på en rekkefølge på ting. Og dette kan du bruke til utrolig mye rart, altså. Pusser båten din, så er det bare dra den frem. Så har jeg lyst til å ta med et ganske bra prosjekt vi hadde. Vi var altså, i vår skole hadde krav på seg til inntjening. Og det bestod i å ha prosjekter utenbygd, altså ikke Oslo. Og dette her var Asker kommune som hadde et problem i ett område. Det var Heggedalssonen, lå langt etter av resten av Asker i forhold til skolefaglige prestasjoner. Og det var mye frafall, og de greide seg dårlig, rett og slett. Utfordringen er tallene tyder på at en større del av elevene hadde problemer med å kvalifisere seg til videregående skole og gjennomføre og bestå 12 års utdanningsløp. Og bekymringen er at Asker kommune var bekymret for at skolesystemet sementerte og forsterket sosiale forskjeller i kommunen. For Heggedal, liksom, det var regnet som arbeiderstrøk, og det var liksom ikke noe grei. Sånn har det vært siden faren min var liten. Altså. Sånn er det. Analyse, store forskjeller. Jeg tenkte, er det fordi at folk er dummere her? Tenkte vi da ikke sant? Nei. Det var store forskjeller i det pedagogiske opplegget mellom barnehage og skole. Helt forskjellig pedagogikk, der igjen er barnehagen, den største barnehagen. Der skulle alle barna, der hadde de ikke noe krav i det hele tatt til barna, for de skulle selv kjenne hva slags klær de skulle ha på seg når de gikk ut. De skulle spise når de var sultne, og samlingsstuen var å tvinge noe ned på, over hodene på barna. Du kan tenke deg at de kom på skolen. Det var et huskestue. Du kunne følge det gjennom skolegangen ut. Ungdomstidene opplevde at det var vanskelig å møte elevene med så store forskjeller i forhold til pedagogiske behov. Jeg vet at det er 5 minutter igjen, så du bør ikke bare sitte. Det går fint, det. Her er klokken, vet du. Mål for prosjektet. Gi alle lærere grunnleggende evidensbasert kompetanse om hva som er effektivt, rett og slett. Ikke sant? Og det er, vi er spesialpedagoger, det kunne vi nå om. Dette kunne vi lære opp alle lærerne og pedagogene til. Løfte elevene faglig og sosialt, gi elevene godt grunnlag for å gjennomføre og bestå utdanningsløpet, og samordne barnehage og skole for at elevene utviklet felles elevkompetanse sosialt og faglig. Det vil si at de møtte et regelverk fra det kom i barnehagen til de gikk ut ungdomsskolen, så var sammenhengen og bygde på hverandre. De fikk en sosial kompetanseplan som var bygd opp fra dag 1 i barnehagen og helt til de gikk ut ungdomsskolen, slik at de kjente igjen begrepene, kjente igjen forventningene, som bare gikk igjen. Fikk en hel område i Asker til å gjøre det sånn. Så det var utrolig gøy, altså, det der greiene her. Bedre barnehage- og skolemiljø. Altså, skolemiljø skulle bli bedre. Altså, fokus på adferd. Fokus på adferd som ødela for de andre. Og forsterke pedagogenes ledelsesferdigheter. Det er viktig. Læreren er en leder og skal ha ledelsesteori og ledelseskompetanse. Forsterke støttesystemene, altså foreldreveiledning, som er da støttespillere i denne sammenhengen her, og helse til PPT og alt, slik at de var klare til å bidra. Og så motivere foreldrene for prosjektet,
Og de andre var klar til å bidra. Når vi begynner å stramme inn, så ser vi at det da trengs støtte flere steder, og det fungerte utrolig bra. Og støtte til enhetslederne slik at de kunne stå i det, på en måte. Øke samarbeid og bidrag fra foreldrene. Ja, det der kan vi bare gå gjennom. Jeg ser at det er ting som går igjen. Altså det der, kommunal støtte er viktig. Prosjektorientering er viktig. Langsiktig tilstedeværelse, for jeg tror at skal man jobbe noe på et område, altså når jeg står her og gir det liksom tre kvarter, så jeg sier det er helt nyttesløst. I de prosjektene jeg har stått i, så har jeg stått i fra minimum 2 år, med oppfølging kanskje 10 år, hvis du skjønner. I dette prosjektet her hadde vi 10-årsperspektiv, hvor vi var til stede i 2 år, og så gikk det over, og så har vi vært tilbake og sett på og justert og holdt foredrag for de nye lærerne og sånn. Og forankring av prosjektet. Utdanningsprogram for pedagogene, og klare standard for god pedagogisk ledelse av barn. Altså, hva skal læreren gjøre? Altså, standard for god, altså rett og slett bestemme seg for hva skal den gode læreren gjøre i klasserommet? Og øvelse og trening på det, oppfølging og veiledning. Krystallklare regler for elevene, mest mulig positivt formulert, og vekt på undervisningsorganisering og lærerens væremåte. Og individuelle læringsmål ved behov. Og da kan dere tenke dere at når vi må individualisere på de elevene som sliter, så er spesialpedagogen utrolig viktig i den sammenhengen. Slik at alle skal oppleve mestring, alle skal gå hjem hver dag og kjenne at de har gjort noe. Og for all del, jeg bare sier sånn, elever som har lærevansker skal ikke ha med seg lekser hjem, for eksempel, på noen sånne ting, at de måtte øve, de kunne være litt, altså få den treningen på skolen. Så kunne de ha med seg kjent stoff hjem, bare sånn enkelt, helt logisk ting som det. Det tok lang tid for at lærerne skjønte hvorfor det. Kartlegging av støttebehov. Og rutiner for sakshåndteringer og regelhåndtering. Det måtte vi også gå gjennom, for det var helt forskjellig og tilfeldig. Ja, altså her er gjennomføringen. Møte med alle lederne for å forankre forskningsbaserte elementer. Lag en sammenhengende oppbygging av sosiale ferdigheter fra barnehage til, ja, det har jeg snakket om. Et klart regelverk. Og øke pedagogens forståelse av sammenheng mellom relasjonsoppbygging og regler. 5-1-regelen, altså varm og tydelig ledelse. Altså, som igjen, den gangen visste vi ikke om det, men som er traumesensitiv. Varm og tydelig ledelse. Og tydelig, du kan godt være varm og tydelig. Minske elevens uønskede atferd og øke elevens grunnleggende læring. Og tett foreldresamarbeid og konkrete prosjekter med hver enkelt enhet som kunne vise vei. Altså, vi måtte gå foran. Langsiktighet, mål 10 år. Så er resultatene det som er litt, det er hyggelig da. Heggedalssonen har nå, for 1,5 år siden så ble jeg invitert til en feiring nede på festsalen eller på kinosalen i Asker, hvor da de skulle feire at Heggedalssonen hadde blitt den beste området i Asker. Og jeg sier, jeg synes det var moro, for at skolen og jeg hadde vært leder for prosjektet, men det var jo de flinke lederne, og de flinke pedagogene. Det var det. De trodde på, de tok evidensbasert kunnskap på alvor, og gjennomførte. Og lederne har stått i 10 år, ikke gitt seg. Så de skjønte at de var nøkkelpersoner. Fantastisk, altså. Erfaring fra zonen spres nå over resten av kommunen, og langt flere elever har grunnlag for å gjennomføre 12-årsløp. Altså, de er rett og slett, vi har hindret en haug med skolevegring og frafall. Og da er den gode samtalen blir liksom fattig. Hva skal du gjøre med skolevegring? Jo, den gode samtalen. Skjønner du, venner? Jeg har ikke tålmodighet til det, altså. Det må skje noe. Vi må gjøre de store tingene, det som lønner seg mest. Vi skal gå på der, og så skal vi bruke spesialpedagogene til de små samtalene, til der det trengs og der det trengs støtte. Men i virkeligheten så må det rydde i hele systemet oss. Derfor, fordi det ikke har vært gjort det i Norge, mener jeg, så er det akkurat like mye skolefrafall og vegring som før, som det første jeg var på i 1978. For det er ikke ryddig nok i skolen. Det er min mening. Og for jeg har opplevd gang etter gang at vi har prøvd prosjekter hvor vi har ryddet opp, og det har lykkes, og vi har sett tallene går ned, så er jeg heldig overbevist om at det er så riktig det jeg sier. Det er en ryddig jobb å gjøre. Vi må ikke være late, vi må gå på. Da blir hun enda mer ivrig, så da skjønner jeg, men det er lunsjen, det er ikke så farlig. Bygget stolthet og egenidentitet, både for pedagogene og foreldrene, og det har Heggedal blitt en likeverdig del av kommunen. Sånn er det. Sånn, yes. Så la den stå til slutt, for at den er rett og slett, det er altså det å lære seg å dempe stress i hele systemet, det er det det egentlig handler om, sånn som jeg ser det. Altså, så mye lengsel på så liten flate. Takk for meg.